disse dager feirer veldig mange Halloween. Og Pater Halvard, hvordan oppstod egentlig Halloween-feiringen? Ja, det er litt rart med det, for det er jo egentlig en katolsk feiring. Det ligger i selve navnet Halloween, at det er allehelgens aften. Og vi kan sammenligge det med jul. Vi feirer jo julaften, for eksempel, og påskeaften også. Så det har sammenheng med at man begynner feiringen av allehelgensfesten allerede kvelden før. Det er en gammel tradisjon i kirken å begynne den type feiringer allerede kvelden før. Men så har jo dette utartet seg, og kanskje spesielt da i USA, gjennom århundrene, hvor det har fått også dette innholdet med å minnes de avdøde, eller også kanskje til og med tenke på de fortapte sjeler som er i helvete. Og så har dette fått forskjellige, på en måte, uttrykksformer, og noe av det finner vi igjen i dag, i Halloween-feiringen, som vi kanskje har tatt del i selv, eller som vi observerer rundt oss. Men den har jo fått enda flere, på en måte, enda mer innhold, med kanskje under påvirkning fra grøssa-filmer i populærkulturen. Så det har fått på en måte en helt annen form enn det tidligere har hatt. Og for oss i Norge så er det jo kanskje noe litt egentlig fremmed. Vi har ingen tradisjon, vi har ikke noe levende tradisjon i kirken for å feire Halloween på den måten. Da hadde vi hatt egne tradisjoner, vi hadde ikke importert dem fra utlandet. Og den feiringen som vi har nå, det er mer en, kanskje kan vi si, kommersiell feiring som genererer litt penger for butikkene. Men feiringen har jo da et katolsk opphav. Så er det greit for katolikker i dag å feire Halloween? Det må man kanskje se litt på, fordi at det finnes noen krefter som legger litt mer i det, for dette kan også knyttes til gamle hedenske skikker også. På samme måte som noen vil si at de feirer hedensk jul, så vil de også kanskje legge noe hedensk og ukatolsk i feiringen. Så man må, tror jeg, vite hva man begir seg ut på, hva slags type feiring, men en rent, på å si, maskeradeball, en kostymefest, det i seg selv er ikke noe farlig, men det er noen som legger kanskje noe mer okkult i det, så man skal ikke være på en måte helt ukritisk til en sånn feiring. Og på Allehelgensdag så kan man ofte se at mange tar turen til gravlunden for å tenne lys på gravene til sine kjære avdøde. Er det egentlig innenfor i forhold til katolsk tradisjon? Den dagen vi feirer eller minnes alle de avdøde og som er i skjærsilden, og ber for dem og tenner lys for dem, det er jo egentlig 2. november. Men i en del katolske land så er det 1. november, Allehelgensdag, som er fridag. Og da er det den dagen man har anledning til å dra og besøke sine, og ridde på graven og tenne lys. Så for dem så er det på en måte, blir det eneste naturlige tidspunktet å gjøre det på. Og vi kan jo gå på en måte hver dag på graven og tenne lys for våre avdøde. Så, og i Norge har vi også tradisjon med å gjøre det til jul, så det kan vi gjøre hver dag. Og hvis vi har den tradisjonen enten i familien vår, eller ønsker å på en måte gjøre den dagen til en dag som man besøker de avdøde, så er også det helt innenfor, kan man si.